Hey, beautiful. Hey, what's your name? My name is Isabel Rad. I was in Paradise Hotel in Norway. I want to lick you. You want to lick me? Yeah, I want to lick you like a lollipop. What kind of lollipop? Like a dumle. Dumle? With chocolate and caramel underneath? Yes. Oh my god. Hey. Jeg heter Isabel. Isabel Rad. Mange kjenner meg sikkert igjen fra Paradise Hotel. Eller bloggen min. Eller fordi jeg er bitte litt grann pen. Eller veldig pen. You're so fucking beautiful. I dag så er jeg ganske forbannet. Som dere ser. Jeg er forbannet fordi TV 2, jævla hore, har sagt at jeg ikke får lov til å være med på bloggerne likevel. Faen! Fordi TV 2 mener at jeg er for dyre. Unnskyld meg. Jeg ba om 100.000 per episode. Det er ingenting. Men nei da, det var vist alt for dyrt for TV 2 det. De tilbyr meg 20.000 per episode. Åh, fader. Her må det sprøytes inn, for å si det sånn. Kjære TV 2. Hore. 20.000. Det er ingenting. Det er ikke nok til å bleike rævhål en gang. Det er ikke nok til å ta highlights i rævhål en gang. Vi har ikke råd til å betale deg 100.000. Bullshit! Jeg er sikker på at jævla fuckings Sofie fuckings Elise får 600.000 kroner for å være med i bloggerne. Faen! Pierre? Hvem er det som er penest av meg og Sofie Elise? Ja, men det er jo du, så klart. Fra en skala på 1 til 10, hvor pen er jeg? 1000. 1000? Oh my god! Herregud, og nå ble jeg flau. Kjempeflau. Så beklager, dere får ikke se meg på bloggerne, fordi TV 2, jævla hore, TV 2 har ikke råd til å betale meg. Jævla fattig lus, gå på gata og tigg, p-piller. Oh my god, it's you, Isabel Rad from Paradise Hotel. Yes, it's me. I want to eat you like chocolate pålegg. Me? Like nougatti? No, I want to eat you like Nutella. Nutella? I love Nutella. Bare snakke litt med meg selv.